Jakobsen, tilbake på Kvensa. Fått et par gode røkter her nå. Den første uka di, hvordan først og fremst er det å være tilbake her på treningsfeltet og ikke minst Mallorca? Nei, det er veldig hyggelig å komme tilbake til spillerne her i Poenza og Mallorca toppfotball. Da. Bare, nei, det er veldig gøy å komme tilbake til Spania og egentlig bare føle varmen istedenfor den kulda i Norge. Og det var jo, jeg har vært med på tre treninger nå med Poenza. Så er det veldig bra tempo. Mye possession, spill, som er veldig gøy. Og da har det egentlig klaffa det meste. Og det er veldig gøy. Da. Så jeg kjenner at det fortsatt god form, og spillerne her er veldig god form, så jeg tror det blir veldig gøy. Ja, for laget vant i helga. Du har jo fått meldt overgang til klubben her. Det var jo en av målsetningene dine når du kom ned her opprinnelig. Hvordan er det å få en kontrakt i en spansk klubb? Nei, det var veldig gøy når jeg fikk høre det. Så det kom noen tårer da jeg fikk høre det, i hvert fall. Men det er veldig gøy, og det er det jeg liksom lengta etter når jeg kom hit først gang jeg gjorde det. Så jeg gleder meg egentlig til å komme i gang med kamper, da. Men det er jo det å spille seg inn i troppen òg. Men jeg vil i hvert fall gi 110 for å komme meg inn i startelleveren. Så vi ser åssen det går, da. Men sånn i jula, hvordan brukte du jula og den lille ferien til å kanskje forberede deg til å komme deg ned igjen her og være i regnemåte og trent litt hjemme òg? Ja, jeg tok jo det. Jeg hadde ikke pause hele tiden, for å si sånn. Jeg trente jo en del i jula, så jeg ville ikke at formen skulle bli dårlig til jeg kom hit. Sånn at da det tror jeg hadde slitt i hvert fall når jeg hadde kommet hit med en gang. Så måtte nok bare holde formen oppe. Og så er det litt forskjell på treningsfasilitetene. Ja, det er det. Du får ikke trent ute i Norge nå, da. I hvert fall ikke når jeg var der. Men vi har noen haller siden av der jeg bor, da, så trente en del fotball der. Og så fortsatte jeg litt med samme ting som vi har i Spania, med førøvelser og litt sånn, da. Ellers den treninga i dag, bare for å dra inn den også. Som du snakka om, mye possession og spill. Det var det også i dag, med litt sånn små avbrekk der med litt sånn sirkelaktig trening. Hvordan syns du økta i dag var lagt opp? Og, ja, du får jo spilt i en midtbaneposisjon der òg. Ja, først var det vel sånn possession med to soner, da. Så da var det tre og tre på hvert lag, og så måtte du løpe mye hvis du ikke hadde ball, da, siden de er gode til å spille, så det blir mye løping. Men når du har ball, så er det det å ha veldig mye fokus, da, på å klare å holde ballen i sone årets, og samtidig, når det blir for trangt, at vi klarer å løse opp. Og så hadde vi vel litt mer sånn hva de kaller det, pilates, med forskjellige poster, da. Så litt sånn hopp over i stige og sikksakk og spurter. Så det er veldig greit å få med. Og så var det jo sjuerbane etterpå, så da fikk jeg jo spilt sentral. Så det er det jeg liker egentlig mest, å spille sentral. Og følte jeg klarte det bra og kom liksom inn i posisjoner som jeg skal gjøre, og ta med meg touch fremover. Det var jo to touch, så du fikk ikke liksom dratt så mye med ballen, men det var veldig mye fokus og på det å orientere seg hele tiden og se fremover. Suverent. Ja.